Jeg skal på ingen måte gjøre noe forsøk på å prate ned Forsvarets innsats og vår styrke og den utviklingen det norske forsvar har hatt. Men jeg tror nok man tar veldig hardt i når man opererer med en bruttobudsjettering, som siste taler var inne på 40,5 milliard, hvor realiteten at vi må ned på under 36, uten at det skal være noen form for forkleinelse for Forsvaret som sådan. Det ingen tvil om at våre forsvarsgrener, der de brukt i de mest skarpe oppdrag, har gjennomført en fantastisk og anerkjennende jobb ute. Det har vært rapportert tilbake at der Norge stiller opp, så leverer man topp innsats, kvalitet på et maksimalt nivå, ledelse til forbilledlighet for andre, og så videre. Og det tyder på at det veldig mye bra i Forsvaret. Men det jo ikke sånn at når vi leser høringsdokumentene fra befalets egne organisasjoner, når vi møter soldater rundt omkring i landet, at virkeligheten har den samme glansa pryd som når vi hører posisjonens representanter og statsråd gir inntrykk av her i dag. Når man slår fast som den bærende sannhet at langtidsplanen oppfylt med 100%, altså ikke 96%, eller hva dette måtte være, så tror jeg nok sannheten kanskje muligens kan være et sted midt imellom. Altså når også riksrevisor denne gangen viste at en stor del av Forsvarets inntekter går gjennom en såkalt effektiviseringsgevinst, så skjønner jeg jo det at noen resultater av satsingen på kommunikasjonsrådgivere kan man også lese ut av Forsvarsdepartementets budsjett. Hverken departement eller riksrevisor kan klare å finne, eksempelvis hvis man bruker Forsvarsbygg som eksempel, hvor deres krav å effektivisere med 0,5%, som igjen bokføres som inntekt, så ikke hverken Forsvarsbygg, riksrevisor eller departement i stand til å synliggjøre hvordan effektivitetskravet ivaretatt, og de heller ikke i stand til å kvantifisere innsparingene. Og jeg bare minner om at det ligger 315 millioner i neste års budsjett på effektiviseringsgevinst. Og når du summerer disse beløpene og ganger 4, så kommer du opp i beløp på nærmere 1 milliard. Så at jeg tror det virkelighetsbildet vi møter ute når vi møter folk i grønne klær, kanskje litt annerledes enn det bildet som søkes presentert her i dag. La meg også si at jeg synes det betryggende når representant Svein Roald Hansen antyder at vi må få på plass et bredt forlik når det gjelder kampflykjøp. Det en nyhet som jeg synes ganske betryggende. Jeg tror hele sakens utvikling bærer preg av dette. Og det etterlatte inntrykk så langt i hele denne prosessen tilbake til årsskiftet 2008-2009 bærer ikke preg av at vi har hverken en regjering eller et storting som fullt på høyden med å forklare hva kommer sluttfakturaen til å måtte ende opp i, og hvordan skal Forsvaret fremover makt å finansiere kostnaden ved å drifte og få de nye fly på vingene. La meg også få lov å si at selv om vi kan vise at vi klarer oss bedre budsjettmessig enn våre naboland og de fleste andre land i en tid med finanskrise, så møter vi en periode fremover hvor vi sannsynligvis i mye mindre grad enn før kan lene oss på andre når det gjelder assistanse for å ivareta vår egen hjelp og sikkerhet. Og vi må utøve myndighets, overvåking og kontroll i egen regi i langt større grad enn før. Og da spørs det om vi kan slå oss til ro med prosenttallet 100 som det vises til her, i en tid hvor vi ser at Forsvarets andel av brutto nasjonalprodukt har en fallende tendens. Vi ser at andre budsjett, som eksempelvis Kulturdepartementets budsjett, har en større vekst enn Forsvarsdepartementets budsjett. Vi også inne i en tid hvor jeg ser og håper og regner med at forsvarsministeren sørger for at vi har et uttrekk fra Afghanistan som går i takt med våre alliansepartnere.
Vi gikk inn sammen, og hele fundamentet har vært basert på at vi skal ut sammen når den tid kommer.